Velkommen tilbake til Vålerenga. Hva synes du om dette her? Veldig fornøyd. Veldig glad for å være her. Jeg glad for at det ordnet seg til slutt, og jeg gleder meg til å komme i gang, møte gutta, trene og spille meg i formen. Det er det viktigste. Hvordan er formen din nå? Det er en stund siden du har spilt kamp. Ja, nå jeg kommer rett fra ferie og oppkjøring i Tyskland. Det er jo litt annerledes sesong enn her hjemme i Norge. Så jeg trenger nok en 2-3-4 uker med god trening og litt matchtrening for å komme der jeg skal være. Men det er da grunnen til at jeg skrev 4,5-årskontrakt, at jeg også får tid til å bygge meg opp igjen og ta den tida jeg trenger for å komme tilbake i den formen jeg har vært i tidligere. Apropos den kontrakten din, er det i Norge du skal være nå, eller har du fått inn noen klausuler hvis det skulle komme noen utenlandske klubber? Nei, jeg skriver 4,5 år, og da skriver jeg 4,5 år for å være i klubben, være i Vålerenga her i løpet av den, fullføre den kontrakten. Det er kamp mot Tromsø i dag. Hvordan tror du det går? Jeg håper og tror vi tar 3 poeng. Vi er på hjemmebane og vi skal styre kampen, så jeg håper vi tar de 3 poengene som vi skal ha på hjemmebane. Første kampen din blir på søndag mot Real Madrid, eller? Ja, jeg tror ikke det er noe som er klart enda. Vi får se hvordan det er på trening i morgen og sånne ting. Jeg tror det er viktig å tenke litt langsiktig, og ikke bare de 2 første dagene. Men klart at det er muligheter for at jeg får litt spiltid. Det har vært veldig kult, det. Så jeg får bare se etter trening i morgen hvordan jeg føler meg, hva Kjetil tenker, ikke minst. Det høres bra ut. Dere er en gammel Scheid-gjeng som er samlet her nå, med Daniel og deg. Ja, bra gjeng det, altså. Bra gutter. Ja. Du gleder deg til å spille med dem igjen? Ja, klart det. Jeg har spilt med dem tidligere, og det er alltid kult, ja. Så det gleder jeg meg veldig til. Å møte gutta og spille med dem jeg har spilt med tidligere. Så det er bra gutter og masse bra spillere, så det blir bra. Takk skal du ha. Hyggelig.